Fremover. Og så er det Abi. Det er en liten nytelse å se på 19-åringen med ball. Det er ikke mye redsel i det han gjør, Tor Ole. Får den fram til Williamson. Og så er det en liten artist. Eliteserien og Vålerenga har i Sarawi. Og ja da, vi har snakket masse både før, underveis og om tyngdepunktet til en liten artist.